Vi har fått besøk I studio her, for den 20. november går Melodi Grand Prix Junior av stabelen, altså mer barn som, som har en konkurranse som har blitt veldig populært. Og, og gutter og jenter I det ganske langt I gang med å lage bidrag til denne musikkonkurransen for våre yngste. Og I studio har vi fått besøk av to skjarmerende gutter. Kan dere si hva det heter? Trond Gjøran Sensava Karlsnes. Svein Magnus Lofsgaard Barnes. Dere da hvor gamle? Jeg 11 og et halvt. 12 og tre kvart. 12 og tre kvart, ja. Og dere kommer ifra, kan jo dere kan si det selv? Jeg fra Gulehuset. Blåhuset. Gulhus og Blåhuset, det det fargen på husene deres da, eller? Nei, det kalles jeg for deg, det gammelfargen. Ja, akkurat det gammelfargen. Ja, så gulhuset ble kalt det, for det var gammelfargen. Så hvilke farger det på huset deres nå, da? Gulhuset blått. Blåhuset gult. så dere har byttet farger. Men hvor I landet dere kom fra? Fra bakken der. Det graset bak bakken der, oppe I bakken. I hvilken kommune? Savevold kommune. Savevold kommune. Skal vi slå sammen noen kommuner nå? Hvilken kommune skal vi slå sammen med? Ingen som vet, det kanskje med seg selv. Noen. Slå oss inn over liksom. Ok, dere to. Hva det heter igjen? Trond Ivar Sinsevå, kanskje det. Var det det du heter I stad? Ja. Hva var det du heter I stad? Det var det du heter I stad? Ja, det var masse navn, ja. Dere driver med musikk, og hva kaller dere for? To små kare. Hva slags musikk det dere lager? Vi lager en slags snakkete rap, særlig av den engelske gruppa The Street. Ok. Forrige gang dere var her, så var sangen deres ganske grov. Det var noe forferdelig her om bestemora deres. Ja, det stemmer. Det sånn denne gangen også? Nei, denne gangen handler det ikke om bestemora våres. Hva handler det om? Bestefaren våres. Og hva heter den? My grandfather's disease. En grov? Ja, på engelsk da, så ikke så farlig da, men melodien trivelig. Det går sikkert bra. Hvis det går på Grand Prix Junior, så går det vel her. Sett I gang. To små karer, inspirert av The Streets. The Street, bare. The Street, ja. Snakkete rap. Ja. Med sin egen My grandfather's disease. Sett I gang. My grandfather once begged me to come and give him a kiss. He was lying in bed, slowly dying cause of psoriasis. My grandfather said his skin could become better, could be as smooth as silk, if he only could spray into my anus his penis milk. I said, okay, penetrate me if that can help you get well of your skin infection. So I took out his dick and used me tongue to help him get erection. He started to fuck me, but then something went wrong in our medical experiments. Cause when he pulled his dick out of me, it came out so much shit out of me ass that he drowned in my excrements. Ferdig. Ok. Ferdig. Ferdig. Det var veldig, veldig ekkelt. Ja, det engelsk blir ikke så ekkelt, det. jo, det ekkelt, skjønner du på engelsk. Ferdig med sangen. Ja, jeg hører deg feil. Ferdig. Men det fortsatt veldig, veldig ekkelt. Ferdig! Ja, jeg hører deg ferdig. Har du fått blitt med Grand Prix Junior? Ja. Ja. Lykke til. Kom aldri tilbake. Kom da! Ferdig! Ferdig!